Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til den fjerde og siste samtalen i vårt mikrokurs innenfor cyberkriminalitet. Gjesten vår, Olav, og jeg skal i denne delen ha en liten workshop, og vi skal se på hvordan man kan starte en virksomhet fra scratch og gjøre de riktige grepene for å komme rett ut av hoppkanten. Litt som Olav sa i stad, når du starter å lage sikkerhetsriggen, når du har mange hundre aktører på plass og et veldig sånn etablert forretningsmessig system, så blir det vanskeligere. Så vi starter tidlig, vi gjør ting riktig. Olav er direktør, jeg er en av tre andre undersåtter, og produktene vi lager er, hva skal man si for noe, digitale produkter som må lagre et eller annet sted. Vi har selvfølgelig ingen IT-avdeling, vi er alle ganske oppvakte og ganske kvikke på bruk av ulike teknologiske hjelpemidler, og sånn sett så er vi vår egen støtte i dette. Så da, direktør Olav, hvor skal vi starte? Ja, jeg tenker jo at vi må bli enige om en ting. Først, at det viktigste i selskapet vårt fra dette startpunktet, det er vår kunnskap. Det er det vi kan, og systematisert kunnskap anvendt i en eller annen forretningsretning. Og det må vi ta vare på. Vi må passe på våre gode ideer, våre kreative innspill. Og hvis det blir åpent tilgjengelig, hvis det misbrukes, så får vi ikke til. Da går vi konkurs, eller vi kommer oss aldri opp. Så vi må ta en prat om hva er det som kan true denne informasjonen vår. Og så tar vi det derfra. Og så tenker jeg at vi alle må involveres i det. Altså, jeg kan ikke si, Frode, har ikke du jobbet, du har jobbet i NSM, og er ikke du egentlig sånn sikkerhetsdud? Kan ikke du fikse dette for oss? Flott, sier du, og så raser jeg videre med et eller annet. Da må vi stoppe. Sant? Det er litt som vi lærte fra gammelt av i forsvaret, vet du, at enhver soldat er først og fremst en geværmann. Sånn at man må liksom evne å passe på seg selv. Hvis du tar forsvaret, da, forsvaret skal kunne påføre noe på motstanderen, og kunne slå en motstander, det vil ikke være i stand til hvis den ikke evner å passe på seg selv. Å passe på seg selv må man klare. Altså, hvis man havner i en vanskelig situasjon, som man egentlig har forventet, for man har gjennomført en situasjonsanalyse, dette kan inntreffe, dette er det verste som kan skje, dette er det mest sannsynlige. Så kan man ikke ta en pause og si at vent litt, vi må få inn noe styrkebeskyttelse her, for nå kommer det noen truende mot oss, ikke sant? Så da må man si stopp, nei, vi må passe på oss selv. Vi må passe på oss selv, for vi har ikke begynt enda å påvirke motstanderen. Og sånn er det for politiet også, de fleste politioppdrag foregår jo svært fredelig, men politiet må jo være i stand til å passe på seg selv før de kan være til hjelp for andre i en farlig situasjon. Og tilbake til bedriften, altså vi må være i stand til å ta vare på vår informasjon og sikre oss selv for at vi kan gå aktiv. For det er det, så lenge du har god situasjonsbevissthet og du kan beregne risiko, så er det ikke meningen at dette skal være passiviserende, det skal være aktiviserende. Og du vet hva slags aktive skritt du kan gå selv når du får en på trynet, og det har noe med resilience å gjøre, ikke sant? Og jeg har jo falt av hesten min for noen år siden og ødelagt ned, ikke sant? Og da fikk jeg jo den uttrykket back on your horse en ny betydning for meg, for det var litt spennende første gangen, hvor jeg visste at hvis jeg faller av igjen så da kommer det kneet til å bli så ødelagt at det ikke virker på en stund. Men back on your horse, det å være aktiv, proaktiv, forvente at man får noen trøkker også på dette området, for det
regner med at alle har erfart som bygger opp noe fra scratch. Jeg har erfart med å bygge opp noe fra scratch i det offentlige, bygger opp noe scratch i det private. Det er noe motstand du må håndtere. Så det er alltid noe motstand, og så må du håndtere det på en måte som gjør at du går aktiv. Da vil du alltid ha en progresjon. Men hvis man setter bort alle disse tingene, fordi det er litt sånn farlig, eller kanskje ikke er så sentralt, så funker det ikke. For det er det som er utfordringen i store selskaper, når vi har blitt rammet, eller naboselskapet har rammet. Vi må fokusere på sikkerhet, dere. Her har vi fått tak i en sikkerhetsekspert. Over til deg. Det er vanskelig. Så vi må ha sikkerhet inn i DNA-et vårt, og vi må være robuste i vårt lille selskap. Og så kommer det noen beslutningspunkter etter hvert som vi vokser. Men jeg vil tenke at vi må vente lengst mulig før vi setter spesialister og egne folk på å håndtere dette for fellesskapet, og at vi skal sammen ta beslutninger om, etter hvert som det blir større, hvor skal vi lagre dataene våre? Hvordan skal vi gjøre det? Og at dette er informerte valg hele tiden. Og at vi tenker vi må passe på informasjonen vår, fordi det er hele businesskonseptet vårt. Og det er jo det. Det er jo det i moderne selskaper. Det er jo den som har best kontroll på informasjonen sin, og den som kan utnytte den best, som er vinneren. Så jeg vil jo si at det er spot on sentrum, og kjernen i virksomheten, det er å ha kontroll på, håndtere og sikre informasjonen sin. Og det tror jeg man kan få bygget opp sånn at det kan bli en trivelig, artig og morsom ting å holde på med. Å vite at man er robuste, og hvis noe rammer, allikevel at man får seg en på tygga, ja, da vet man i hvert fall mye mer om hvor langt man må gå tilbake for å finne et bord i glapp. Mm. Det er det vi ser ofte når noen havner i den situasjonen, at det er panikk. Og det sier de jo selv også. Vi fikk panikk, for de aner ikke hvor de skal begynne. Ja. Så det du sier, det jeg kjenner det så godt igjen fra NSM, hvor sikkerhet, det ble på et vis for mange virksomheter noe man drev med litt sånn på siden. Det var noen egne folk og noe eget opplegg, og ikke en del av, kall det, den vanlige virksomhetsstyringen som var forankret i toppledelsen og som var en del av, kall det, hverdagen inne i... Ja, ikke sant? Noen ganger så koster sikkerhet litt penger. Det er en sånn form for kost ved alle ting du gjør, og i et sånt, det gjør for så vidt HR-tiltak, alle ting koster jo penger. Hvordan tenker du forankring av viktige beslutninger i virksomheter som dette? Si at vi har et styre, da. Hvordan ville du, hva er liksom deg som administrerende direktør ansvaret, og hva er det du tenker, hvilke deler av en virksomhet ville du informert om hver gang du møtte styrelederen din, bare sånn for å få sanksjonert de viktige beslutningene? Så la oss si at da har vi vokst litt, da, ikke sant? Det er litt flere, og så har vi et styre, og så sitter jeg ved det styret, det vil jo gjerne si jobben. Så ville jo jeg sagt til styreformannen at jeg orker ikke å være den som skal komme hit og rekke opp hånda hver gang og trekke dette sikkerhetskortet. Det må du gjøre. Og så må du gi meg oppdrag og sørge for at det blir sikkert, og så må jeg fortelle hva de andre i styret skal bidra med der. Og så må jeg få noen krav, og så må dere sette dere inn i de forpliktelsene dere faktisk har i dette styret, fordi at det ligger et ansvar her. Og at for eksempel personinformasjon er godt nok sikret, og at vi tar dette worst case scenario, og så eier vi det alle sammen. For det jeg ser for meg at kan ha skjedd, og skjer i dag i en rekke virksomheter som har ansatt Frode sikkerhetsekspert, det er, ikke sant, eller at sikkerhetseksperten er ivrig. Ja, hva skjer? Nei, nå har det tatt tak her, altså. Nå begynner vi med internopplæring, og nå er det fokuspunkter, og vi ser plakater ute, og nå fikk jeg en sånn phishing-forsøk, og jeg unngikk den, men det gjorde ikke du, haha. Ok, da blir det litt liv. Og så nå skal han opp, men nå skal han inn på styremøte nå en gang i uka. Det må vel holde med en gang i måneden. Ok, og så kommer du da en gang i måneden med briefen din. Og da er det sånn, før du kommer inn, så er verden egentlig relativt trygg. Det er andre viktige problemer man jobber med, og så
ser man på veggen, og så det nede og sjekker litt VG, og venter til å bli ferdig med den der siste beskrivelsen av hva som trusselen. Og når det går ut igjen, så vi tilbake til businessen. Det det man på mange måter må unngå. At man kan ikke sette bort dette her, som ja, dette, at dette for HR-ordene, eller dette for sikkerhetsordene, mens vi skal holde på med de andre tingene. Fordi det ikke så veldig mange andre områder som helt effektivt slår det der selskapet rett i bakken, som dette problemet som for eksempel datainnbrudd med løsepengevirus består i. Og hvis man har sikret seg så godt som mulig, så har man gode muligheter til å finne denne unormale aktiviteten lenge før det blir så farlig at man blir gjenstand for en kryptering. Men da må dette som sagt være... Alle må mobiliseres, så man må sørge for å ta det inn over seg, og så må det normaliseres. Så når det blir normalisert, så dette noe man tar hensyn til med tanke på sikkerhet som alt annet. Og vi tar jo risiko. Sant? Jeg sykler jo til jobben, det jo ekstremsport hver dag. Det jo alle muligheter til å slå seg skikkelig hver eneste dag. Hva gjør man da? Jo, man har på hjelm, man har gode bremser på sykkelen, man har sånn signalfarget utstyr. Så jeg gjør det, og det litt hassle. Men jeg gjør det fordi at det har blitt normalt. Tenker ikke noe mer over det. Dette gjelder jo også når det gjelder å sikre seg og sine systemer i det digitale rom. Jeg tenker på samarbeid som en viktig mulighet, spesielt kanskje for små og mellomstore bedrifter. Og hvis du ser litt sånn på finansnæringen, så var de tidlig ute med å på en måte si at vi konkurrerer på alt, bortsett fra sikkerhet. Der samarbeider vi. Mm. Ser du for deg at man kan finne noen som kallet prinsipplike, og ha en form for klynge eller nettverk med for å drive da forretningsutvikling, inkludert da virksomhetsstyring og sikkerhet som et fenomen av det, og samarbeide med rundt dette, så at man får liksom, du sa i sted, så sa du om det var opplyste eller informerte beslutninger, så at du tar beslutninger på et godt grunnlag da, for jo mindre du jo større kanskje sannsynligheten at du har litt sånn huller i bakgrunnen eller huller i informasjonsgrunnlaget ditt. Er det noe som dere har sett og som i så fall du tenker kan være en god vei inn i å bygge kompetanse og gode beslutninger? Vi får jo spørsmål om det noen ganger. Hva kan vi gjøre? Og så alle de tipsene vi allerede har nevnt, ikke sant? Og så bygge opp en kompetanse, bruk penger og ressurser på det, for det koster ressurser. Ja, men det kan det og det selskapet gjøre, fordi de har jo hundrevis og tusenvis ansatte og penger, så det jo ikke noe problem. Men tilbake til den der vesle bedriften vår som startet med to, og nå det kanskje 10 stykker. Det jo enklere i hvert fall å kjøre intern opplæring med 10 stykker. Altså vi ser jo at mellom 80-90% av all tilgang som de kriminelle får, det går jo gjennom småfeil som enkeltpersoner gjør. Så hvis man unngår å gjøre de småfeilene, i hvert fall så fjerner man liksom en stor del av risikoen, og gjør at det må være mer kompetente forsøk på å forsøke å komme seg inn. Også finansbransjen, de etablerte jo for noen år siden Nordisk Finanssert. De har et veldig godt og tett samarbeid, og de deler alt. Altså, DNB har et godt sikkerhetsmiljø. De deler måten å tenke på sin arkitektur og hvordan de jobber med andre. Fordi at de tenker at da blir det blir flere festninger, flere forsvarssteder, færre muligheter å komme inn, og da tenker de nettverk i måten å tenke på. Og så er det vel sånn i finansnæringen at jo færre folk du har ansatt, jo mer penger tjener du, og jo mer effektivt det er, jo mer systemet bruker du. Jeg tror det at sikkerhetsfokus, selv om man ikke en oppstart som vi startet med, men at man holder på over tid, sikkerhetsfolka får en svært god oversikt over alle systemene som skal sikres. Jeg tror du kan hente en masse tips fra dem til å fortelle hvordan man kan drifte mer effektivt. Trenger vi alle disse systemene?
kan vi klare å gå på færre? Må vi opprettholde den prosessen som alene krever et eget system som er vanskelig å sikre? Eller kan vi gjøre det mer effektivt? Må vi ha dette komplekse gående? Og det blir nødvendigvis ikke stilt spørsmålstegn til av rene effektiviseringshensyn, men det kan være en inngang til at man faktisk gjør det mer effektivt drevet, og det kan være initiert at man ønsker å redusere sårbarheter. Og at en sårbarhet mot cyberkriminalitet kan også være en sårbarhet mot effektivitet. Ja. Mange systemer, som du sier, er jo flere, eller større angrepsflater representerer jo det på en måte. Jeg tenker jo også at mange underleverandører representerer det samme, og det er jo, vi er jo litt prisgitt hverandres evne til å tenke sikkerhet. Hvor vanlig er det i de sakene som dere har sett at man har blitt angrepet som en konsekvens av noen du stolte på, som egentlig var en leverandør til deg, og som infiserte deg gjennom da den vanlige kommunikasjonen eller vanlige et eller annet relasjon som man har? Ja, det er jo flere eksempler på at kriminelle har skaffet seg tilgang til systemer i mange bedrifter gjennom den tjenesteleverandøren da, som leverer digitale tjenester. Det er jo blant annet, og det må det være, det er jo systemet med oppdateringer av også sikkerheten i systemene, og hvis det stedet som oppdateringen hentes fra er infisert, da spres skadevaren raskt til mange. Og det er jo en sårbarhet i en leveransekjede. For hvis man skal effektivisere, om det da er kall det gjerne IT-tjenester i stort, da. Man setter bort alt av IT eksternt, og så fordi det er en god idé for å få ned kostnader og få mer effektiv drift, stordriftsfordeler om du vil, da, så rammer man jo mange flere når det går galt. Og det, altså, du ser jo samme tendensen i sånn som i jordbruket eksempelvis, ikke sant? Jeg har jo vokst opp på Hadeland, der det før var alle hadde egne traktorer og skurtresker og låver og sånn. Nå er det 4-5 bønder som slår seg sammen for i det hele tatt kunne tjene penger på det, så bygger de én låve. Hvis den låven brenner ned og alle dyra er der, så er det klart at det er mer driftseffektivt, men det er også mye mer sårbart. Og hva får man gjort med det? Altså, jeg sier ikke at det alltid er en løsning. Men det slutter vi med. Vi går tilbake til den gamle modellen. Det er ikke nødvendigvis alltid løsningen, men å ha tenkt gjennom hva den negative konsekvensen av den effektiviseringen er, det tror jeg kan være lurt. Og det går an å se for seg disse scenariene og øve på det. Og det går an å forestille seg en situasjon, og det koster ikke mye å lage en sånn øvelse, hvor da systemet er gjennominfisert og alt er nede, eller at det virkelig hakker og du har en mistanke om at det er noe gærent, og så skal du begynne med å sende mail og klage til noen, og da finne ut av hvem er det vi sender til, er ikke den, hvem er det som egentlig hadde den, hvem er det som er leverandøren bak? For det er jo mye som ligger bak hele tiden i informasjonsbehandlingen, og vi ser jo det, vi lager jo databehandleravtaler, GDPR-regelverk når vi kjøper verktøy til bruk i etterforskninger, så må vi lage databehandleravtaler. Og da er jo noe av det avtalen går på å avgrense hvor mange som skal få lov å behandle den informasjonen som går gjennom cyberspace når vi bruker et verktøy. Og den samme type undersøkelser bør jo selskapet gjøre. Hva er det som ligger bak denne tjenesten? Hvem er det som er aktørene som ligger bak? Og så får man en oversikt over det. På det området, som jeg tror man gjerne gjør forretningsmessig på andre områder når man skal analysere en konkurrent eller et marked og hva muligheten er. Hvis du skulle komme med et siste råd til kalle det oppstartsselskaper. Er det noe du vil trekke fram av alt vi har snakket om, eller noe vi ikke har snakket om før vi runder av samtalen vår? Ja, det er kanskje det enkleste lovet, men samtidig det vanskeligste å følge. Da. Det er å forsøke å bli litt mer venn med teknologien.
prøv å skjønne litt mer hvordan det virker, ikke bare bli sint. Hvis du blir veldig fort sint når et eller annet ikke virker foran deg, så sjansen ganske stor for at det, ikke, det er deg, hos deg problemet sitter. Du skjønner ikke hvordan det skal brukes. At man må sette litt mer tid til å bli venn med teknologien, og altså, hva skal vi sammenligne det med da? Altså, det ikke så veldig mange år siden det var nødvendig for alle som hadde en bil å kunne litt grann om hvordan denne bilen fungerte hvis den skulle stoppe langs veien. Så det var hverken penger eller servicenettverk til å få den opp og gå igjen, og det var enklere å skru på. Så man var avhengig av å kunne være litt selvhjulpen, og det betydde ikke at man skulle være mekaniker eller spesialist, men man kunne vite nok om hvordan det fungerte til å sørge for at man visste hvordan det lå an med det. Og det er her det begynner å bli kjempevrient i det man pakker ut et eller annet man har kjøpt fra reklamebrosjyre, stikker inn ladekabelen, får det lada og du får en vakker åpningsskjerm, og ting begynner å henge litt, så går man rett over i frustrasjonsmodus. Men det er nødvendig, og de som styrer Norge nå er jo liksom ved en alder og en teknologiforståelsesnivå som gjør at det en sårbarhet i seg selv. Så lytte til de unge, spør hvordan de opererer, og så må sånne som du og jeg, vi må finne oss i å bruke litt tid på å skjønne hva vi går med mellom hendene hele dagen, hvordan det faktisk virker. Et godt råd, uten tvil. Tusen takk for at du ville være med på denne masterklassen, Olav, og det har vært en både lærerik og veldig morsom, jeg vil si to timer, som jeg har fått være sammen med deg. Så takk, rektor, du gjorde en fabelaktig jobb. Takk det samme, Frode. Dette var veldig, det var en hyggelig start på dagen. Da snakkes vi. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.